Også her er det bitende kaldt, men både barn og voksne trosser kulden, og handelen går livlig. Det er selvsagt juletravelhet på andre områder også. Postverket har hatt sitt å stri med før jul, men det skal vi dra til Trondheim for å se på. Her på Trondheim postkontor har alt gått glatt hittil. Det eneste har vært litt forsinkelse når det gjelder forsendelsen av aviser og pakker fra Oslo. Men det skyldes forhold som ikke postmesteren i Trondheim er herover. Litt hurtigere postgang fra Oslo, og alt ville ha vært tipptopp i Trondheim, blir det sagt.